Unnskyld, det var en lang helg, så jeg ble helt hes allerede. Vi har hatt veldig moro på denne øvingshelgen vår. Jeg kjente jo ingen av disse, fra før jeg. Men vi har blitt litt kjent nå. Nå har vi øvd på noen stykker, og de skal vi spille for dere. Så har vi også øvd på litt forskjellige ting som er viktige å kunne når man skal spille kamerorkester. For nå skal vi spille uten dirigent. Jeg skal på en måte dirigere, men jeg gjør det litt med fela under haka. Så kanskje neste gang orkestret har konsert, så kanskje, vet ikke om jeg er her da, men kanskje det da ledes bare fra konsertmesterplass. For dette er kammermusikk. Nå skal vi begynne konserten med fire av de rumenske dansene av Bartók. Béla Bartók. Han var liksom Ungarns Grieg på en måte. Han var veldig opptatt av folkemusikken og samlet fast i seg folkemusikk, og så puttet han dette inn i sine komposisjoner. Så dette er jo da danser fra Romania som han har samlet, og så